Nei, jeg skulle opp på et isfjell. Aldri sett isfjell før, så jeg skulle klatre opp på det. Og så jeg kom opp på det da, og satt meg ned, så begynte det å brake, og plutselig så roterte hele isfjellet. Så da måtte jeg bare hoppe for å berge livet mitt. Og, men det var greit, altså. Jeg ble ikke kald eller noen ting. Svalbard. Vi har krysset Billefjorden. Klokka 3:30 på natta. Det bjørnevakt. Alle ligger og sover. Vi har sett kval i dag. Ikke bjørn. Alt er bra. Da var vi her igjen. Dette har vært en spektakulær dag. Vi har akkurat sett kvitkval. 50 meter maks unna oss. For der og svømte, og når vi tok fram kamera og skulle begynne å lage skikkelig dokumentar, så forsvant det. Selen duppa rett foran her akkurat nå, for noen få sekunder siden. Isbjørn var det her inne i bukta i noen timer siden. Vi så ferske spor, og vi har hørt via at det har vært isbjørn her i noen timer siden. Vi har vært på bre. Vi har padlet over Diksenfjorden og Ekmannfjorden fra Kappvik. Klokka 2 på natta. Vi er trøtte og litt sultne, og vi skal snart gå og legge oss. Vi er fortsatt på Svalbard, vi har fått mobildekning, og da er det på tide å spille litt mobilmusikk. Turen snart over. Det har vært en fantastisk tur. Mye bedre enn jeg hadde drømt om. Vi får avslutte med et Helge Ingstad-sitat. Her sitter jeg med min kano, mine garn, mitt gevær og mine hunder. Skogen, vattnene og elvene til min rådighet. Jeg sitter foran teltet i skjortermene og føler meg som en millionær. Du er i tvil? Det har vært en strålende stund.